Landsmøte, dirigenter og Jonas, tusen takk for en helt fenomenal tale. 25 milliarder kroner. 25 milliarder kroner tilsvarer 40 000 helsefagarbeidere i sykehus, sykehjem og hjemmetjenesten. 25 milliarder kroner tilsvarer 30 000 flere lærere i norske klasserom. 25 milliarder kroner tilsvarer hele 7 års drift av hele sykehuset Telemark. Eller sagt på en annen måte, 2 millioner flere behandlinger og konsultasjoner. Jeg kan ikke tenke meg dere noe viktigere å bruke penger på enn å skape jobber, sikre ungene våre en god framtid og sørge for at alle får nødvendig helsehjelp. Men dere, regjeringen vil det annerledes. 25 milliarder kroner er summen regjeringen har brukt på skattekutt. Mest til de som har mest fra før. Det er en håpløs prioritering. Så lenge helsa holder, sa mormor, og nå også jeg. Det er viktig for oss. Ja, kanskje noe av det aller, aller viktigste. Da statsbudsjettet for 2017 ble kjent, så sa presidenten for Legeforeningen at det er det svakeste helsebudsjettet så langt. Regjeringen er langt fra å nå valgløftet sitt på 12 milliarder mer til sykehuset. I tillegg så brukes penger feil. Ta prestisjeprosjektet Fritt behandlingsvalg som ett eksempel. Nesten ingen har benyttet seg av ordningen. I Telemark er det rundt 20 stykker. Konsekvensen er et enormt byråkrati og penger som tas fra de offentlige sykehusene. Kjære venner, vi trenger en regjering som er en garantist for et sterkt offentlig helsevesen, som styrker de offentlige sykehusene, og som bidrar til utvikling av nye behandlingsmetoder, og ikke minst tar i bruk ny teknologi. Med deg som statsminister, Jonas, så skal vi være i verdenstoppen på dette. Vi trenger en regjering som satser på forebygging og tidlig innsats. Flere må få hjelp tidligere, og sosiale helseforskjeller må bekjempes. Sykehuset til mine venner, naboer, de jeg møter på butikken og meg selv, det er sykehuset Telemark. Et sykehus som tvinges til å prioritere hardt for å få budsjettene til å gå opp. Dette har blant annet ført til at 2 lokalsykehus er lagt ned i denne stortingsperioden. Vi trenger en regjering som satser på helsetjenesten i Telemark, som sørger for at bygningene blir rehabilitert, som bidrar til realisering av et nytt sengebygg, og ikke minst sørger for at strålesenteret ferdigstilles så raskt som mulig. Vi trenger en ny regjering for Norge og for Telemark, og statsministeren skal hete Jonas Gahr Støre.